Det var Hima-laget som kom best i gang da Avaldsnes tok imot Vålerenga på lørdag. Bare 11 minutter er spilt da kaptein Robin Dekker stusser inn 1-0 til Vartane. Hovedstadslaget slår i midlertid tilbake etter drøye halvtimen. Det er den tidligere Avaldsnes-spilleren Andrine Tomter som etter hvert får slått inn. Og til slutt ender ballen opp hos Kedi Stengel som setter ballen i mål fra kort hold. Offside-protestene fra Avaldsnes-benken blir kontant avvist av dommer Ola Kellerhals. Dermed går lagene til pause på stillingen 1-1. Jentegjengen på sidelinja har imidlertid store tro på at Avaldsnes slår tilbake i andre omgang. Avaldsnes får skikkelig støtte fra en gjeng fra Sunnhordland i kampen mot Vålerenga. Hvor er dere fra? Vi er fra Trått, Stord og Solid. Og dette har dere gledet dere til lenge, ser det ut for? Ja. Er det Olaug Tveten som er den store favoritten? Hun er jo fra Trått selv. Ja. Så hun har spilt godt i dag, synes du? Ja. Er det hun som er forbilde også? Litt. Vinner Avaldsnes i dag, tror du? Jeg håper det, og jeg tror det. Kunne du tenkt deg å spille på Avaldsnes når du blir enda bedre enn du er nå? Ja. For det er liksom målet, altså? Kanskje ikke akkurat da, men det hadde vært kult. En som syntes det var kult å være tilbake på Avaldsnes igjen, var Elise Thorsnes, som skiftet ut den stripete Avaldsnes-drakten med den blåa Vålerenga-trøya i vinter. Vossa-jenta smilte bredt, selv om det bare ble 1-1 og poengdeling på lørdag. Ja, Elise, tilbake på Avaldsnes, sitter en god stund. Hvordan var det å komme inn på her i dag? Nei, altså, jeg trives godt her. Det er alltid kjekt å spille kamper på Skeie, så ja, fin opplevelse da. Jeg traff det mange kjente her på sidelinja. Masse kjente på både sidelinja og på banen. Og oppe i klubben, så rundt hele klubben, så er det veldig kjekt å være tilbake. Det ene er poenget som dere endte opp med. Hvor fornøyd eller lite fornøyd er du med det? Nei, selvfølgelig så vil han jo alltid ha 3 poeng, men jeg synes sånn som kampen utvikler seg, så er det vel et rettferdig resultat. Men altså, kjekt å være tilbake på Karmøy. Altid kjekt å være tilbake på Karmøy. Ja, Robin, håret ligger fint nå, ser jeg. Takk. 1-1, du skårer Avaldsnes sitt mål. Fornøyd med egen innsats og laget sin innsats? Ja, absolutt. Vi har gått inn i oss selve og hittet tilbake til lite det laget vi var forrige året. Den som presser høyt og jobber hårdt. Og det passer oss fint, så jeg er jettenøyd med laginnsatsen i dag. Du skårer i dag, du skårer i cupkampen sist. Kommer du til å kreve nå at du skal bli flyttet fremover på banen? Nei, men jeg får mine sjanser på køerner og på frisparker og sånn, så det er bare å forsøke å få inn det. Vi har fått inn 2, så det er bare å fortsette. Forresten, jeg har alltid hatt inntrykk av at du har hatt et godt forhold til trener Thomas Dahle. Nå er han tilbake i neste uke. Hvordan ser du på det? Jo, men det er bare fint. Thomas er en jettefin kille. Det er klart hans røst saknes. Han er den som pepper på og gir mye energi, så kommer han tilbake neste vekke, så er det bare bra. Kolla, du gjorde jobben til dommeren på slutten der, minnte han om at nå er Tio ute. Du var fornøyd med det ene poenget da, kanskje? Ja, så når Tio er ute og de har en dødball imot, så må du vel prøve på alle midler for oss å tirre noen. Men det fikk noe tatt han, og han gikk noe ut, så det var kanskje nok. Apropos innsatsen din på sidelinjen der, du hadde nok en spennstopp på slutten der, som ikke har sett maken til. Nei, det er jo å få ut vibrasjoner i banen som er viktig. Neida, det er vel viktig å ha engasjement og trøkk og energi, og det skal både vi trener på og spillere nå, og da smitter vi over på hverandre, og det gjorde vi bra i dag, tror jeg. Dere har virkelig fått et løft i det siste, og det skulle ikke vært så voldsomt ikke til heller etter dere hadde slått Vålerenga her i dag. Nei, hvis det er et lag som skulle ha muligheten, så er det vel med seg størst muligheter til å avgjøre kampen, så vi kunne vunnet kampen. Nå er Thomas Dahle visst nok tilbake igjen fra sin sykemelding på mandag. Betyr det automatisk at han er tilbake i førersetet igjen, eller? Det får vi ta når han er tilbake igjen. Vi vet ikke mer enn at han hukas mot eller dukker opp på mandag og tirsdag. Så da ordner vi det med et godt team, så det fikser vi fint. Blir det uansett greit for deg å få avlastning i og med at du har fungert som A-lagstrener for 2 lag i det siste? Ja, det koster litt for meg, men det er jo mer at det går utover de andre. Altså, det går utover 2 lag hvor jeg ikke klarer helt å dekke over det som jeg burde dekket over. Så det er veldig det som er kjipt. Olaug, du ble kåret til Avaldsnes beste i denne kampen. Det er ikke første gangen det, men er du happy både med egen innsats og 1-1 resultat her da? Ja, jeg er bare veldig fornøyd med hele lagets innsats egentlig. Jeg synes alle stod på sånne helter i hele kampen. Og
ja, ballen fyker litt ut og hit og frem og tilbake, så men vi står på gjennom hele kampen og drar i land en uavgjort, selv om det kanskje fort kunne blitt seier også, så jeg er veldig fornøyd med laget sin innsats. Men det at du igjen leverer varene, må du takke fanklubben din fra Stord for det? Ja, de gir meg en liten boost, da skal jeg ikke legge skjul på. Det er veldig kjekt å høre litt heying fra siden der, så utrolig at de vil ta turen til Avaldsnes i dag. Ja, kjenner du hele gjengen der? Ja, det er trottjente, vet du, så det er gamle klubben min, moderklubben min, så kjenner. Jeg vet godt hvem de er og har sett dem på trottbanen og på fotballskolen og sånn, så ja, det er kjekt. Ja, du har ikke tvil om hvem som er helten deres herfra? Nei, det er jo sikkert kjekt når det er fra samme plass som så vidt på banen der, så det er kult at de kommer og heier.